Jeg er kommet helt hit. Så vi skal ta med kapittel 59 i dag. Så i morgen skal vi se på en case for kulturlesing, og et annet case, et adaptivt system. Så 17.11. neste uke, altså neste mandag, crowdsourcing, cloud data for enkeltpersoner. Vi skal se på en personlig assistent. Og neste tirsdag tar vi kapittel 64, 65 og 66. Og så avslutter vi mandag 24.11. Muligens har vi forelesning på tirsdagen nå. Så Søt table. Nei, det var ikke her, vet du. Insert. Har det kun dette her, vet du? Nei, gjør sånn. Var det sikkert bra. Insert rows below. Så 25.11.14. mulig forelesning. Litt avhengig om vi blir ferdig. Da saver vi den. Og så går vi til PowerPoint og trykker vi F5. Automatisk oversetting. Helt på datamaskinens barndom så har jeg lyst til å bruke datamaskinen til å oversette naturlige språk. Det har militær betydning, russisk, engelsk for eksempel. For forskjellige språk har alltid vært en barriere for kommunikasjon. Jeg var på en konferanse i Italia, der en italiener stilte spørsmål til en finne, og finne forstod ikke italiensk-engelsken. Og så var det en amerikaner som sa, I think what he means is, og så oversatte han fra italiensk-engelsk til amerikansk-engelsk. Det gikk jo bra, og så svarte finnen, og det forstod ikke italieneren, så måtte amerikanerne oversette fra finsk-engelsk tilbake til italiensk-engelsk, til hvert fall til engelsk. Det krever å lære fremmedspråk, dyrt å oversette. Ok, i aller enkleste form, i løpet av 10 minutter, så kan vi lage et program som oversetter. Ord for ord. Og så kan vi si, vel, det er jo ikke helt bra, men nå har vi bare holdt på i 10 minutter, så gi oss noen millioner kroner, så skal vi klare å få det til. Det som er problemet med denne typen applikasjoner, det er det at hvis vi sier at vi skal nå 100% av språkoversetting, det er den oversettelsen som et profesjonelt menneske vil lage, så går det sånn i starten, og så flater det ut, og kostnadene øker dramatisk her. Hvis vi skal ta de siste prosentene, så øker kostnaden, hvis vi sier kostnad utover her, og tid vi bruker, og her har vi 100% oversetting, her er kvalitet, så koster det mye å ta det her. Google ligger vel omtrent her, tipper jeg, i dag. Løser kanskje 2/3 av oversettingsproblemet. Men her kan vi basere oss på regler, standardord, standard grammatikalske regler. Herfra ut blir det vanskelig, for her kommer alle unntakene. Så det her har vært besnærende tanke, men man har enda ikke fått det. Så vi holder på et formaliseringsproblem. Vi kan lære programmet om grammatikk. Vi kan utvide ordboken, legge inn fraser. Men problemet er at naturlige språk ikke er formaliserte. Det er det ene. Det andre er at de dynamiske, de endrer seg hele tiden. Brannspiller skal vi oversette det til firefighter. Og når bestemor sitter borte i kroa med rocken, kan det godt betyr at man har Stones på hodetelefonen like mye som sitter der og spiller garn. Mer sannsynlig den Stones-varianten. Så vi har problemet at 1. språk ikke er formalisert, 2.
det andre seg hele tiden. Det er ikke enkelt. Google er smart. De løfter språkoversetning fra nærmest et latterlig produkt til et nyttig produkt ved å bruke cut and paste. De finner dokumenter som eksisterer på mange språk. Ikke minst gjør EU det. De har 12 språk og produserer alle dokumentene på alle 12 språkene. Så hvis du skal oversette fra svensk til engelsk, så finner de den svenske teksten, og så finner de den tilsvarende engelske oversettelsen, og så bruker de den som et utgangspunkt. Så de utnytter tidlige oversetninger som er gjort av mennesker. Og det gir akseptable resultater. Det vil si, du kan bruke det for å få en idé om innholdet, kanskje som første steg i en oversetting. En god oversetter vil ikke bruke sånne programmer. Problemet er at programmene gir ofte litt gal stil. Altså Microsoft oversetter alle sine hjelpetekster og håndbøker for engelsk og norsk med først automatisk oversetting som tar 70%, og så er det 30% etterpå som gjøres manuelt. Problemet er at stilen blir engelsk, og det blir ganske vanskelig å forstå de setningene på norsk. Så du får selv da, med maskin pluss menneske, får du ingen god oversetting. Av og til så er vi nødt til å oversette de norske hjelpeteksten til engelsk for å kunne forstå hva de egentlig mener. Og derfor så installerer jeg kun engelsk på mine engelske hjelpetekster og så videre på mine maskiner. Her har vi et eksempel. Engelsk, spansk, engelsk. Jeg tok en engelsk tekst og oversatte den til spansk og så tilbake til engelsk. Ok, hva finner vi her? Today we find on the web that translators try to handle English, Spanish, French, German and many other languages. Jeg tok en tekst fra boken. Example is shown in figure 59.1, where we have used Google translation tool in this paragraph. Its translation into Spanish and then back to English. I seen the results are reasonably good. Så det her er noe dårlig setning her, men ellers egentlig rimelig bra, altså. Det her er klart forståelig, den teksten her. Den var litt bedre opprinnelig, men nå har den gått inn i spansken her. Og hvis vi ser på den spanske teksten, så er den rimelig bra, den også. Naturlig nok. Her har jeg tatt en fagbeskrivelse. Tatt den på norsk, oversatt den til engelsk, og så tilbake til engelsk. Så engelsk, norsk, engelsk. Her originalteksten. The most exciting thing about IT is that it allows for creative solution. Today's most process built around paper. Jeg skal se hvor vi hender. Ja, de har tatt de er tekstene, de er ikke like. Det er jo rimelig bra her også. In practice, won't you be able to consider a new place when you understand what to do? Her, for eksempel, den her er staccato. When the digitized comes new opportunities, customer can book tickets on the fly. On the net, tror jeg skrev. Money digitized and we get the opportunity to control our own bank books can be read in a drawing form. Så det er absolutt think new skulle det vært. Det er absolutt en god, en akseptabel oversettelse. Du kan se hva ideen er, men perfekt den ikke. Og problemet er at i veldig mange tilfeller så trenger vi gode oversettelser. Jeg vil for eksempel ikke like hvis en spansk forsker oversatte mine artikler til engelsk og så siterte meg på spansk, for da kunne hende at misforståelsen var til stede. Og selvfølgelig i kontraktsforhandling og andre ting, så må vi oversette manuelt. Men der det ikke betyr så mye, der det gjelder å få en idé, så kan vi oversette. Vi kan jo ta et eksempel her. Ikke mer.
Ok, vi skal fra norsk til engelsk, og vi tar høyskolen i Ups. Vi må ha en tekst, skal vi se. Ja, vi kan gå på Chrome. Slipper vi å få tull med Google. Jeg vet ikke hva som oppsetter den her. I Molde nå, ja. Forskning. Her har vi en tekst. Air traffic in Norway and to and from the country have for several years been expanding rapidly. Growth can be measured in many ways. You can help them present here. Based on what he has found in the international database, you know, what are some growth numbers that will be unfitting to most people. At the same time, he presents some of the observation about the numbers. Yeah, great nok. Ikke noe dårlig det her. Det noen flere tekster. Football. Ja, altså det er ikke godt engelsk, men jeg synes jo det er egentlig imponerende. Hva? Det er forståelig. Det er fullt forståelig, sant? Det er ikke sånn du ville skrive selv. Nei, down nede er jo down, men det er ikke det du ville brukt i den sammenhengen her, sant? Skal vi ta en annen tekst, skal vi se, vi skal søke her. Hva er det vi skal forsøke? Vi skal... Alt ligger på nett. Men det her, det er ikke tekstlig, nei. Irriterende. Det skulle ikke vært lov. Den. Litt sånn poetisk, kanskje. Ikke så faktabasert. Over the lien for the next morning to be on a tear lake in Skjærsøyhøyen, who had a reputation for being the safest in this part. Ja, sikreste, men ikke den betydningen, så han sikrest for å se tear, ikke sikrest for ikke få noe i høyre. We were four, my friend the captain, I and an old shooter, Per Sandaker, over from Sokken Valley, a fast kid who led to en rask gutt, fast kid, ikke det samme. When the game was over, okay, Tio Lake, you shouldn't fact go rabbit hunting. Down in the village was full spring, but when we got into the hills, the snow lay deep in the valleys and covered. The evening was still truly warm, and the birds sang their war song in the woods. Great nok. Close aksesetan i nærheten av, det er ikke det samme. Thought to be at night. Ja, den bommet de, hvor vi tenkte å bli om natten. Which we thought to be at night. Ja, ja. Okay, det er dårlig. Men. We took in at each bird shooting in these parts knows to hear the... Nei. Bird shooting og fugleskytte er ikke det samme. To hear the bird set on the night wing. Ja. Altså, det er jo igjen, det var ikke akkurat eventyr det her, men det var jo igjen forståelig, men det er jo dårlig engelsk da. Vi skal søke noe mer her.
er noe moderne eventyr det her, skal vi se. Nei, det var på engelsk. Hvordan er det andre enn da på engelsk? Vi skal ta det etterpå. Ja, norsk eventyr skal vi ha. Vi skal ta et eventyr. Litt tekst. Skal vi ta andre veien etterpå. There was once a king who had a daughter, and she was so mean to lie that no one could be worse. That taught anyone who could lie, so he got her. He got her vid give up. Det er ikke det samme. Men løgste seg, det er ikke så enkelt å forstå det heller. Could get both her and half the kingdom. There were many who tried, for all would love to have the prince and half the realm, but they failed. Rimelig bra det også, men det som gjør at de klarer det, det er cut and paste, altså de har funnet disse oversettelsene. Skal vi finne noe på engelsk da? Vi var på den og søkte. Ja, det var det jeg tenkte. The students who feel they have a right to cheat. Det er jo relevant. Og da vi skal til norsk. Den gikk ikke bra. Du har lagt for oppdag feil på norsk. Hva? Vi kjenner jo norsk så godt, så det er lagt oppdag feil i forhold til det. Ja, det er lett å oppdage det. Adled. Adled looking. Ja, den klarer ikke vi ta. Den er en feil. Her, Peppel. Uforståelig. Så er det en annen klasse av student helt. Helt. All together. Men det er ikke sånn. Så er det en helt annen klasse av student. Det vil ha vært litt bedre. Ja. Ja. Neida. Altså, jeg har sett kontraktsdokumenter og sånne ting oversatt, og det er igjen sånn som det her, altså. Men nei, det er imponerende bra. Det er helt fantastisk bra i forhold til hva man hadde før. Men det er ikke, du kan ikke bruke det som en endelig oversettelse. Men du kan bruke det som en slags sånn skisse. Og jeg mener, det er blitt bedre nå, og siden forrige gang jeg testet det da, så jeg er jeg imponert, altså. Og her er fra en vitenskapelig publisering. Case 4 is an engineer to order company and ingeniør to order selskap. Ingeniør to order, det er et begrep. Selskapet gjør en tilpasset produkt som er re-engineered for hver bestilling i henhold til kundens spesifikasjoner. Antall bestillinger er liten om 50 år, men med høy verdi for hver bestilling. Nei, det er ikke om 50 år. Antall bestillinger er lavt, sånn, cirka 50 per år, men med en høy verdi for hver bestilling, det er greit. Evnen til å produsere nøyaktig til kundspesifikasjoner er grunnlag for selskapseksistens i markedet, selv om de opererer et høykostlandområde. Ja. Det, igjen, det er samme ideen. Hvis du har veldig enkel tekst, så går det bra. Da får du en forståelse. Det er en del feil ordbruk og en del litt sånn dårlige setninger. Hvis du har mer komplisert tekst, så får du en del misforståelser. Og det er klart at du kunne ikke sitere basert på det her,
Du kunne ikke inngå en kontrakt eller bestilling basert på det her, men det gir en idé om stoffet. Det var det jeg ville si om språkoversetting. Har dere noen kommentarer til det her? Vi ser, vi skal finne forelesninger. Nei, altså grunnen til at de er så gode er at de bruker big data. De søker sine store datamengder og finner da oversettelser av de setninger vi har skrevet opp. Så siden vi har et helt kvarter igjen, så tror jeg vi skal begynne å snakke om vår språkoversetter. For noen år siden så lagde jeg denne her, sammen med Bård Indre Davik, som nå er teknisk sjef i Triplex på Åndalsnes. Og ideen var å lese korrektur. Enklere enn språkoversetning, men vi bruker big data. Så vi gjør egentlig, vi bruker det her til korrekturlesing. Google bruker samme teknikk til språkoversetting. Det er viktig med korrekturlesing, spesielt når vi skriver i et fremmedspråk. Spesielt når vi ikke er flink i vårt eget språk. Det er ikke alle som skriver norsk godt. For å finne typografiske feil, andre feil. Problemet er at feil kan gjøre teksten uleselig og gi et veldig dårlig inntrykk. En her på høyskolen fikk denne mailen fra en student bort i England. I am a student of Master of Science, Logistics and Supply Chain Management from Westminster University, feilstavet, London. Last week, feilstaving, I had a presentation regarding Molde College University. I heard the presentation, University, feilstavet, and I heard that you are the module leader of management of value. Dette her er Google-oversatt. Eller så er det skrevet med, uten å kunne særlig mye engelsk. Det er jo klart at når du får en sånn forslag fra en student, så tenker du den studenten vi ikke vil ha. For den studenten må lære seg engelsk før han kan begynne på masterstudiet her. Manuell korrekturlesning. Vi kan ikke spørre noen. Skriver du det sånn, eller skriver du sånn, gidder du lese korrektur på det her? Da skal vi kjenne folk veldig godt, for det er en skitjobb å lese korrektur. Men det er ikke sikkert vi har noen å spørre. Og det kan være litt for mye å be folk å lese korrektur på alt vi skriver. Spørsmålet er, kan vi gjøre det automatisk? Så automatisk språkprosessering har vært et forskningsområde helt fra 60-tallet. Og inntil nå så har ikke vi hatt særlig gode resultater. Bortsett fra kanskje Google Translate, som er et imponerende produkt. Naturlige språk er for komplekse til å bli formalisert. Noen mener at vi må være et menneske for å forstå naturlige språk. Det er nok rett, spesielt hvis det er sånn uformell språk. Da kan vi ha et problem. Og det problemet med mange av de oversettingsprogrammene, en ting å oversette er fakta, ting som er skrevet, men ting som er snakket mye vanskeligere. For da bruker vi så mye kontekstinformasjon. Så nå har vi fått rimelig god stavkontroll, og vi har fått grammatikkontroll som kan i hvert fall ta noen feil. Jeg sjekket språkverktøyet i Office 2003, men det er akkurat det samme i 2010. I have a red far. Uforståelig setning blir ikke tatt. Hvorfor det? Vi burde skrive car, men far er også et godkjent ord. A forest has many trees. Trees skaves ikke sånn. Men i og med at tree er et ord på engelsk, så finner ikke en feil. We live at London. Feil preposisjon finnes ikke. And we had ice cream for dessert. Ja, men der står det desert, som er noe annet. Ingen av de feilene der klager Office å ta, hverken i 2010 eller i 2003. Hvis hun der som skrev denne mailen til høyskolen hadde brukt
stave- og grammatikkontroll, så vil hun finne den. Det skal være en liten S2C. Vestminister, stavefeilen. Hvil, ikke et ord på engelsk. To go. Det er ikke der som er problemet. Problemet er nok her. Det er ikke et ord. Men det er masse ord som ikke blir, og feil som ikke blir funnet. Så spørsmålet er, kan vi forbedre? Og det er poenget, i stedet for å spørre en annen person til løs kultur, så kan vi spørre hele verden. Vi kan use tekst, webben, som en sånn big data-database, og så se på all teksten som finnes her. Om vi bruker Google, så kan vi forsøke, hvis vi lurer på om vi heter at, on eller in the West Coast, så kan vi søke på den her. We live at the West Coast, 0 treff. We live on the West Coast, 3,5 million treff. We live in the West Coast, 5,9 million treff. Hva er rett? En av de to her, in og at. Du vil få litt forskjellige tall når du søker, men det er avhengig av Google gidder, hvor dypt de gidder å gå i materien. Så åpenbart så sier Google, du, bruk in du, det er det beste, men du kan også bruke on. Så vi skrev en artikkel om det her, tilbake i 2004, hvordan vi kunne bruke Google for språkkontroll. Men hva hvis alternativen er ukjent? Det er greit hvis du vet at det er at, on eller in, da kan du forsøke alle tre. Men hva hvis du ikke vet hva du skal skrive her? For, sant, off, og så videre. Så vi vil ha en sånn wildcard, we live stjerne, the West Coast. Og så vil vi at systemet skal studere alle alternativene og sjekke hele setningen med de forskjellige kandidatorene. Og det der kan vi gjøre på Google. Du har wildcard-mulighet. Og da får du noe sånt. We live on the West Coast. Du søker på We live stjerne the West Coast. Der får du on. Near får du der. Near, on, we live and breathe. And breathe fikk du her. Men vi fikk on. Så da kan vi forsøke i neste omgang om on er et bra alternativ på live on the West Coast. Problemet er masse arbeid. Vi må vite hvor vi er i tvil. Det kan være vanskelig å finne alle alternativene. Men vi kan lage et verktøy som gjør det her automatisk. Så vi har laget et prototypeverktøy. Det består av en sånn spider som henter tekst fra webben. Vi henter det fra webben og lager i vår egen database. Og så bygger vi en indeks over den databasen. Og så har vi et analysasjonsprogram som finner alternativer for hvert enkelt ord i den setningen brukeren oppgir. Spideren, vi starter med en sånn såkornliste, der vi regner med å finne godt språk. Websider til universiteter, aviser, statlige organisasjoner. Og så finner vi teksten på disse stedene. Renser teksten. Gjemmer alle linker som vi finner her. HTML, PDF og doc-linker. Og så går vi videre. Og vi trekker litt lodd på hva slags linker vi skal følge, så ikke vi plager en webside alt for mye med det her. Det vi selvfølgelig oppdager er at du veldig fort kommer vekk fra universitetet, bort til en eller annen side med elendig språk. Det er utrolig mye stavefeil ut på nett. Det har vi problem med. For vi bruker jo det som står på nett som et eksempel på språk, tekster i det språket, og der bør det helst ikke være for mye feil. Så lager vi tekstene i tekstfiler. Og det ser sånn ut. For hvert eneste ord, så noterer vi hva slags filer som har minst O forekomster av ordet. Hvis vi sier O, setter O til 1, så får vi alle forekomster, men da får vi masse feilstavinger, så vi pleier å sende O til 10. Så det i hvert fall må være 10 forekomster av det ordet før vi synes det er interessant. Så for det ordet, så får vi en liste over alle filer som har det ordet i seg. For
hver fil så har vi en liste alle motsatt vei, alle ordene i filen og i hvilken linje de forekommer. Så hvis vi leter etter et ord, så får vi en liste av fil her, så går vi inn i de filene, får vi finne ut hvilken linje disse ordene forekommer i, og så søker vi inn i de linjene. Tekstfiler, vi har millioner av filer, og det går uten problem på en Windows-maskin. Dette er selvfølgelig språket uavhengig. Vi kan bruke det her i alle språk, så vi har brukt det på engelsk og har lagret 2,5 GB. 2500 filer med 1 MB hver på råteksten. Vi har 200 000 ord, vi satt O til 10. Vi tar bare med ord som forekommer minst 10 ganger. Så har vi 43 millioner tekstfiler med referansen til hvilke linjer i hvilken filer disse ordene forekommer. Ikke noe problem på Windows 7. Går til et UV. På norsk har vi 1 GB tekst, 10 000 filer, 0,1 MB hver. Vi forsøkte å eksperimentere litt, men kom frem til at 1 MB er et veldig godt tall. Det samme som Google bruker. 550 000 ord, oversatt lik 1, så har vi med alle ord og alle feilstavinger av ord. 42 millioner tekstfiler. Så vi har både engelsk og norsk, mest tekst på engelsk. Analysatoren, vi tar den nå, så gir vi oss der, kan vi se på resultatene i morgen. Finner frekvensen og komplette setninger tilbud av brukeren. Så hvis du sier we live at London, så skal han finne ut hvor mange setninger som er der. Det skal sjekke for alle muligheter. I stedet for vi skal du sette inn en stjerne og se på hva muligheter du har der. I stedet for liv skal du se på muligheter og så videre. Så de erstatter ett og ett ord med en stjerne, et wildcard. Se på alle mulighetene, sjekker frekvensen av hvert mulighet, beregner en sånn konfidensverdi, hvor sikker vi er på at dette her er rett. Og da, for eksempel, vi så at jeg hadde en feil, jeg sa we had ice cream for dessert i stedet for dessert. Forskjellen mellom de to ordene er vesentlig. Det ene betyr dessert, og det andre betyr ørken. Det er at dessert har to s-er. Så hvis vi finner en veldig høy frekvens på ice cream and dessert, så tenker vi, aha, han har skrevet feil, fordi at dessert og dessert er to like ord. Og der bruker vi en sånn algoritme som sier hvor like ord er. Det er en veldig enkel algoritme, men det sier bare hvor mange endringer må du gjøre i ordet før de blir likt, før du kommer til det andre. Og fra dessert til dessert er det bare en endring sett inn i en S. Og foreslå forbedringer, noe vi har en high score på alternative setninger. Så vi kan jo ta og vise et eksempel. Her er skrevet I live at London. Her har vi, kan vi se på i morgen, men han foreslår I live in London med høy konfidens. Så vi skal se litt mer på det her i morgen. Men da setter jeg en stjerne her. Yes. Yes.